Vi skal jobbe med litt arealenheter. Det er ikke helt ulik lengdeenheter. Vi hadde jo lengde som var korteste avstand mellom to punkt. Areal er størrelsen på en flate, og den kan vi måle med å se hvor mange kvadrater vi får plass til på en flate. Jeg kan ta en 1T. Se hvor mange får plass til på en flate. Vi har ulike størrelser på disse kvadratene, likt som vi har centimeter, meter, kilometer. Så har vi det når det gjelder areal og flaten på det jo. Denne her har lengde og bredde 1 cm. Så den er 1 cm hver vei. Og kvadrat har jo like lange sider og 90 graders vinkler. Da får vi kvadrat centimeter. Kvadratmeter har sider som er 1 meter. Og så har vi også kvadratkilometer. Og den har sider som er 1 kilometer hver vei. Grunnen til vi har ulike enheter her, er jo likt som når vi målte meter og kilometer. Det er at hvis vi skal måle Hjelmeland kommune i kvadratcentimeter, som et veldig høyt tal. Derfor vil vi måle det i kvadratkilometer. Ser vi derimot på det nye hytta jeg skal bygge, så går jeg ned på kvadratmeter for å se på grunnflaten der. Og figurer og oppgaver i boka, de går ofte i kvadratcentimeter, for der er det jo litt mindre plass. Her har vi et kart over Hjelmeland, hvor hver rute er 1 kilometer hver vei. Vi har altså da kvadratkilometer. Så en sånn rute her er 1 kilometer den veien, 1000 meter altså, 1000 meter den veien, og 1000 meter den veien. Eller vi kan si en 1 kilometer og 1 kilometer. Det betyr at her har vi 1 kilometer i annen. 1 kvadratkilometer er den ruta. Ser vi på hele kartet her, så vet vi at det der er 1000 meter, det der er 1000 meter og 1000 meter. Der er altså 3000 meter, og likt her er der 3000 meter. Og skulle vi gange det ut, så hadde vi fått, skal jeg bytte pen, 3000 gange 3000 meter. Og det er lik 9 millioner kvadratmeter. Da har vi reknet ut hele her, altså side gange side. Og vi ser at det begynner å bli store tal, og derfor bruker vi ofte kvadratkilometer i stedet for. Her ser vi et skjema som er ganske likt det vi brukte om lengdeenheter. Og vi kunne måtte tenke som en reknemaskin med fra en enhet til en annen enhet. Når vi gikk til høyre, så gonger du med 10 når vi snakket om lengde. Men når vi snakker om areal, da om vi gonger med 100. Vi husker at 1 kvadratcentimeter var 100 kvadratmillimeter. Og likt skal vi gå videre. Så om vi gonger med 100. 1 kvadratmeter er det samme som 100 kvadratdesimeter. Og likt er det jo motsatt da. Har vi kvadratmillimeter og skal ha det i centimeter, så må vi dele på 100. Så det er jo likt fra centimeter til desimeter. Og vi deler på 100. Dele er det motsatte av å gange.
I og med at vi skal gange med 100, så er det også to ruter på hver regning her. Og dette gjelder jo også da på kilometer og meter. Jeg setter ikke det opp på alle, men dere skjønner systemet, tror jeg. Og hektometer og dekameter er så lite brukt at de står bare her med svag skrift og parentes. Men de viser plassen. Og siden vi snakket om kvadratcentimeter, kan jeg sette inn 1 kvadratcentimeter her. Og da blir det 1,0. Hvis vi da skal se hvor mange millimeter 1 kvadratcentimeter er, så tar jeg og flytter komma bak her. Og da ser jeg at 1 kvadratcentimeter er 100 kvadratmillimeter. Et annet eksempel vi kan se på, det er kartet vi hadde, som var 9 kvadratkilometer. Og så fyller vi på med nuller bort over. Og da ser vi at hvis vi tar og fjerner komma, for vi snakket om kvadratmeter og flytter det bort her, så ser vi at det blir 9 millioner kvadratmeter, slik som vi fant ut i sted. Det viktigste er å komme til høyre hele veien. Hvis jeg nå visker det ut igjen, og vil vite svaret i kvadratcentimeter, så tar jeg og går bort på kvadratcentimeter og setter det til høyre her, og ser at jeg får et fryktelig høyt tal. Og kommer kanskje frem til at det var veldig greit, når vi så på dette kartet og over Hjelmeland, og rekna det i kvadratkilometer. Dette skjemaet kan også være greit å skrive ned hvis du er usikker og har med seg videre i kapitlet. Vi går videre. Lykke til!